Velkommen til Kanal Digital, du snakker med David. Ja, hei. Det kan jeg få ordne, vet du. Så det jeg gjør helt konkret er jo at jeg tar imot telefonsamtaler fra folk som ringer med Kanal Digital Parabol. Så det er jo ofte da at jeg for eksempel ikke skjønner en faktura, eller plutselig har noe på TV-en ikke får fram, eller en kanal de mangler eller noe sånt. Eller så er det at vi bestiller noe da. Det er jo så egentlig de tre tingene. De aller fleste er veldig hyggelige og møtekommende og vil bare hjelpe med problemet sitt. Og så er det noen som er litt vanskeligere. Hvis de er vanskelige, så er det bare å være rolig og tålmodig, og så få de til å bare skjønne at det her kan vi løse, og så pleier det som regel å være helt fine når samtalen er over, da. Empati er viktig fordi vi må klare å føle med kunden, for det er ofte de som er frustrerte, og så er det vi som sitter på løsningen. Så det er veldig viktig å skjønne at det er ikke alltid like enkelt for alle, og føle med kunden og hjelpe dem videre, da. Da er vi på vei inn for å dele ut kundeserviceprisen 2019, som blir delt ut av Kantar. Skal vi overraske den? Ja, det blir veldig, veldig spennende. Hei, hei. Vi har den gleden av å komme hit i dag og få gitt dere prisen Årets kundeservice 2019, som er utdelt av Kantar. Grunnen til at dere har fått denne prisen er den store empatien som dere møter kunden med når de ringer dere. Og produktkunnskapen som dere innehar, som gjør at dere løser de fleste problemene som kundene ringer om. Veldig gøy å få kundeserviceprisen. Jeg var ikke klar over at vi fikk den egentlig, men veldig gøy at vi får anerkjennelse for jobben vi gjør. Kvalitet for meg er at vi får løst problemet, og da gjelder det flere ting. For eksempel at vi får løst det riktig og på effektiv mulig måte, og at kunden er fornøyd med det som leveres.